ut på tur igjen. Håper man tar en stor hend på flua. Badebukser er liksom ikke noe fest å gå i. Nå må det til. Sånn så kom det seg litt uti. Her er man helt alene. Ingen spor. Han er inn etter elgen. Og jerven. Skal ikke vedlegge nettet ditt. Her er det neste treet som bøkker. Når vasskjuka har gjort jobben sin. Nå begynner vi å komme frem til elven her. Det er lett av en enkeltpakke å si nå. Elgen har det sikkert vært det. Kan vi se. Det som er en nymfe. Fryktelig djupt ut om her. Jeg vet ikke om jeg skal vade noe lenger dit. Det er andre plasser. Det er en sånn vanskelig kult med flue.
Når du skiftet av, det er litt tyngre nymfe. Den synker, og den stripper ikke. Men ja, for det er bjørka. Det er noe store til her. I den kulpen der. Her er det en elg. Sitt på. Se. Her er det en lunge nå. Her er det vanskelig å vade uten å skramme noe. Her blir det jo skramming av fisk. Hva kan fisk her nå? Der sitter den. Der sitter den. Åh,
Oi, oi, oi. Den var fin. Den var fin. Oi. Den står hoven med nå. Stemmer litt. Det var ikke med det nå. Nei, jeg må bare prøve å håpe den. Knestående. Nei, hvor er rota han i havet da? Der, endelig. Spørsmålet er om det er den der skal få ut igjen. Nei, den må vel avlives.
Det har satt veldig bra hvert fall. Der. Fin fisk. Det blir en pannefisk. Daven. Den var bra, den. En bomma. Der. Nå må du treffe. Fisken. Jeg har mistanke om at det ikke er det aller største han da. Det har blitt jævlig bra. Tak her. Til her. Der bak er jo så faen ut på, vet du. Ja. Det er ikke sikkert ingen som tåler til her. Jeg vet ikke vise han han, ja. Der er han, ja. Den jævelen som slo der flua i sted. Fin er den her, da, men. Nei, daven, der får den. Nei, det gjør den ikke. Dårlig til Håvård. Fin den. Å, den var fin. Se bare, lesken. Oi, oi, oi. Magisk. Gjør opp, lesk. Kall, ja. Prøv å finne kjøttet.
blir middagsmat i morgen. Kold. Skal Petre gå hjem? Det var godt å få opp dampen her. Den var kald. Oi, den er bra. Oi, oi, oi. Kan du komme hjem med, Maria? Ja. Jeg har ikke hoven her, nei. Ja. Ja, kanskje jeg får den på landlæl. Ja. Jeg får den på landlæl, tror jeg. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Nå blir det middag, Maria. Nå blir det middag. Det blir middag. Nei. 4 hekto. Lenga. Der, ja. Var det? Her står det en stor her. Dæven, den er bra, Maria. Nei. Da, nå? Nei. Ikke? Nei, den er her, ja. Og, nei, løft opp stangen, løft opp stangen. Den tror jeg er fin. Skal jeg se litt, ja? Ja, hvis du har tilfart det, da. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Den er fin. Hold opp stangen, hold opp stangen. Oi, oi, oi. Og så pumper du litt, og så sveiver du når du tar stangen tilbake. Nei, sveiver når du tar stangen tilbake igjen. Sånn, ja. Og så pumper du igjen. Og så sveiver du. Ikke gi en slakk, nei. Det er krise. Oi, oi, oi. Er den fin, eller? Eller er den fin? Haha.
Spørsmålet om den ikke raser ut igjen nå når den begynner å nærme seg land. Jeg har ikke sett den, ja. Ja, den er fin, den. Ja, den er ikke sånn... Ja. Ja, da kan du bare lande den. Oi, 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 oi. Ja, det var fantastisk. Oi, den satt ikke så godt, eller? Skal vi sette den ut? Hm? Ja. Den får... Nei. Der, ja. Med en, ja, det sto en fin enn der. Ja, ja. Ja. Jeg vet ikke. Det var den du som nappet til deg, det. I stedet, vil jeg tro. Jeg har ikke vist den, ja. Åja. Oi. Ja, den er fin, den. Den er fin, den. Oi, jeg har sverd kroken dessverre. Oi, oi, oi. Det var fin, ja. Den var fin.
her. Med stein. 5, 6 hektar. Helvete. Ja, ja. Inni kulpen der. Jeg har tatt den rett på 7,5 kilo. Vedkommende som fortalte meg, jeg fikk så ørreten da. Tenkte jeg sitte den på 7,5 her også. Nei. Skjøt ut som det var noen. Hei med deg. Her foregår det rødsteking, tror jeg. Nydelig maten fra elva. Litt brent av denne. Det er perfekt. Masse fikk. Sammen med potet, agurksalat, rømme og flatbrød. Det ble en bra måltid. Det ble en bra måltid. Halsekort. Tror dere det er noe å få? Jeg vil ikke ha den for varm, for jeg tror det blir... Hva er det han etter her? Ja, jeg tok unna litt, som jeg skrapet, så det er ikke. Jeg skjønte at han fann med dem, ja. Det er akkurat på stekket, for den har seg en sånn knekk etter brusten. Da har han poppet seg, da. Åh, så Django, åh. Han vil være med han, ja.